jeg har tatt den store glede av å få innbakt i jobben min og jobbe med 35 veldig trivelige ungdommer. Og vi har øvd sammen i 3,5 måneder nå. Og det da Vestre Slidre Kulturskoles ungdomskor, men består av cirka halvparten fra Vestre Slidre, og cirka halvparten godt fordelt mellom Vang og Østre og Nord-Aurdal. Så da har jeg den store glede å introdusere for dere ungdomskoret. Vær så god! Siya tumba, siya jalo.